de som, siden dere står så nærme, så er det jo kjekt å ta en sånn fortelling som sikkert ikke alle har hørt. Har dere hørt den som heter Romantisk salme i F-dur? Ja! Har dere? Den er, den lyst til å ta, siden det er så lydhørt og så tett. Den er sånn som jeg aldri spiller med bandet. For de andre liker han ikke. Yeah.
en til. Ok, den her kan jeg sånn. Jeg er jo kjent for å hamre piano. Her er beatet da. Jeg kan bare en til på piano. Så det runder av med den som du nevnte. Yes. Drøm videre, Fioletta. Med matte vatt, sommarfåglar och med skoar för.